4 fra Alfa 1-4, så er det observert 7 personer inne i lokalet. 7 bevæpnede personer inne i lokalet. Og så er det 2 personer med selvbil. Det er ingen rave her nå, men man sikker området. Ja, jeg må få folk
parkplassen. Du må få sikre dette her. Det er første folk er som får komme inn i området. Ja, 10-9-2 kommer her over med to pøntene. Ja, det er bevært at trengs ikke her forløpig, men vi må ha folk til sikre området. 4-5-7 er oppe en tida. Ja. Om det er noen gjerningsmenn som er pågrepet, har vært. Nei, men jeg har skuttet henne, men han er bøyne i bilen. Det er mottatt fra 5-tida.